Skal se. Sånn. Så da er jeg klar for annen del. Og da skal jeg dvele litt med det som skjedde i Norge sånn tidlig på 1950-tallet. Fordi da var det slik at for å ta det kort, så var det slik at han der doktor Mengele i Auschwitz drev med dere eksperimenter. Og da krigen var over, og Auschwitz var stengt av russisk armé, så reiste han videre til USA og fortsatte med sine eksperimenter i besluttet av CIA. På det som kalles da mind control. Og her er det en nordmann, en norsk lege. Han begynte med disse greiene, altså videreføre Mengeles arbeid, helt konkret. Og det han gjorde var da å bore hull i topplokket på folk og putte elektroder inni for å lese av subtile hjernebølger. Og det gjorde han såpass grundig at den blekka er kommet til 14 år. Da var det dessverre mye godt arbeid. Vi skal ikke gå inn på Suleiman-kontroll-delen. Det var det at de personene som han fikk tak i, som ble lagt på operasjonsbord på Geisa sykehus, hvor mange døde av blødninger og så videre, han var ikke engang utdannet kirurg. De havnet i en massegrav, rett rundt hjørnet, på Ries kirkegård, denne her. Og han, Sten Jakobsen, han skrøt av at i Norge var det fri tilgang på forsøkspersoner. Fordi man behøvde ikke å spørre personer på forhånd om deres samtykke. Det var bare å bruke dem og kaste dem. Og mange havnet her. Så jeg ligger ofte da, altså, det som jeg kaller da en nøktern distanse til noe. Så da, at jeg liker å bruke også utenlandske kilder som holder da. Også om forhold som skjedde i Norge. Og da er det en bok som heter da Journey into Madness. Madness med flere betydninger. Av en britisk forfatter som heter Gordon Thomas. Og da stod det da at CIA brukte som forsøkspersoner tyske SS-fanger og så videre. Men også da såkalt norske kvislinger. For da kom det en sånn der en liksom kynisk norsk greie. Ja, landsvikerne. Landsvikerne, de kan vi bruke i disse eksperimentene. Og så sa de, ja, men vi kan også bruke taterne. De er ikke verdt noe. Vi kan bruke taterne også. Så det er mange tatere her. Det er markering i mai hvert år. Og så er det også da at altså de begynner med en del forskjellige ting, men det var det at han der Sem Jakobsen og kollegaen hans som heter Ørnulf Ødegård, de hadde masse fullmakter, han kunne stenge en militær her for å si at nå skal jeg utføre forsøk. Han hadde da en høy stjerne i CIA, og han må ha kjent han der Mengele fordi de var i samme bransje. For å være en venn av Kong Olav. Og gikk i smoking og var en festløve etter datidens. Så han hadde masse blod på hendene, men det er det at den holdningen som da han praktiserte her i Norge, er det fri tilgang på forsøkspersoner, kom onkel CIA, og utfordrer her på norsk jord. Det ble starten på en praksis. Og den er det mange som, altså snakket om at det er Dan Høstersmanns år, det er det mange som har betalt en høy pris for av vanlige nordmenn, uten at de har skjønt sammenhengen. Men det var slik det begynte. Da havnet mange av dem i massegraven i Gaustad på Ries kirkegård. Og enda vet vi ikke hvem de var, eller hvor mange som ligger i massegraven. Så det er da nok et skjelett i det statlige norske skapet. Og dette er det som heter Tor Ilje, han har vært av til på foredraget min. Han skrev denne artiklen, for han kjenner dette veldig godt. Og det er det at antall som beviser seg maskegraven er hemmelig, navnet på de som beviser seg maskegraven er hemmelig. Med tilfelle hvor en som er nær familie med et av offerende mistenker, for eksempel sin mor eller bestefar liggende i maskegraven, kan det gjøres en konkret forespørsel i Geis og sykehus og typen. Befinner en seg i maskegraven, dette vil bli besvart bekreftende eller avkreftende. Slik at det finnes et hemmelig kartotek over personene som ligger der. Men da hvem de er, var, og da antallet, er tabu. Så ja, man kan, norske videre kan være opptatt av amnesty, eller hva vet jeg, eller fjerne land i verden hvor det er brutt på menneskerettighetene. Men her er det ganske mange egne dører å feies for. Og
Jeg kan egentlig ikke si at de har begynt enda. Så da foretrakk CIA å utføre sine farlige, risikable eksperimenter utenfor USA, fordi dødsrisikoen var så høy, kom til Norge og eksperimenterte på nordmenn. Så da ble det erfart at nordmenn var nær ideelle expendables, altså det blir en del sånn finisvei, men dette er jo dette er så vanlig i tenkningen. Man bare tenker sånn, også metodisk operasjonelt. Hvor vi trenger personer, hvor kan vi få tak i dem? Ok, vi reiser hit, setter opp laben og gjør det. Så dette er ikke noe nytt under solen, men det er litt, like litt kontrast med det vi er vant til, men det er fordi det er så mye info som er holdt utenfor media, da, som da er egentlig viktig. Så da, hvorfor ble da nordmenn valgt som, forsøkskaniner for særlig onkel USA og CIA og kompani? Full politisk ryggdekning fra hovedmaktmenn i Arbeiderpartiet, Hauge-Lie Gerhardsen. Alle norske politikere gitt USAs militære og etterretning, blanko tilgang til utføre hvert eksperiment på norsk jord og på det norske folk. Det har aldri vært et nei i deres munn. Nei, vi vil beskytte våre egne, vi vil ikke gjøre det der feil, det er uetisk. Det sier man ikke til onkel USA. Vi så hvordan da Bondevik og Stoltenberg var kry som speidergutter da de var i Det hvite hus. Det er noe sånn, det kroppsspråket sier ganske mye, inkludert ja, Mr. President, eller onkel CIA. Nordmenn er svært naive, ute av stand til å fatte skjulte agendaer og så videre. Skjulte agendaer er viktig, det er reelt. Og så sent som i dag så var det i Aftenposten to sider av en færsett, som da er sånn der, løper rundt med, og skal fange info om det som har kommet ut av flasken. Blant annet å si at ingen skjulte agendaer finnes. Det er konspirasjonsteoretikere som sier det, og de er farlige. Og du vet, de har ingen peiling på hvordan virkeligheten henger sammen. Så det er da en slags forlenget arm av disse kreftene, fordi bakmenn er CIA og indirekte og kompani, som ikke vil at info skal komme frem. Så han færste det, vi er sånn, hva skal jeg si, knoll og tått. Jeg holder på med mitt, og sannelig dukker han ofte opp der hvor jeg har tenkt meg, uten at jeg har hatt noe ønske om å møte ham. Så pressen er lett å sensurere i Norge, journalister lett å manipulere og skrive dekkhistorie eller dra på bærtur. Nordmenn foretrekker å tro på det som er behagelig, og ikke det som er ubehagelig. Hvordan de tekniske, praktiske funn henger sammen, er mindre interessant. Kommer til ganske mange eksempler. Så er det der skjult maktapparat. Ser vi han, kommer til å psykiatrien som stod så klart til å ta seg av personer som lukter brunta, eller prøvde å slå alarm, eller prøvde å stoppe virksomheten. Jeg la det noe som heter Nick Walls Institutt, som er med masse, som har sånne veldig sånn ungdomsklinikk. Etablert av en idealistisk kvinne, Nick er da Nicoline eller noe. Og hun døde i alt for ung alder, i 50-årene. Og etter det har det vært sånn der CIA og disse kreftene i Norge, en reire da. Så jeg tipper det da. Det er bare sånn, lese av, jeg har ikke bevisene her, jeg bare sier det. Men altså, slik landskapet ser ut, så er det mulighet for at hun sa nei, dette vil jeg ikke at skal skje på min klinikk. Ok, vi har jo metoder, du blokkerer. Men Camilla Stoltenberg er jo ganske kraftig involvert i Nick Wall Instituttet her. Interessant, det var ikke jeg klar over. Men det... Bak. De får mange milliarder kroner av en amerikansk enten regjering eller helse... Ja, vi skal se... Ja, det er artikler om fra Vist. Ok, ja. Interessant, ja. Hvis jeg liker med Folkehjemsnytt og Nick Wall, så bekrefter det bare det jeg står og leser av her nå. Ja. Og inkludert her var det da at hun Nick Wall, som var levde for sitt livsverk, hun døde alt for tidlig, og det er veldig, egentlig litt sånn uvanlig. Men det kan være andre medisinske årsaker, men det her er sannsynligheter. Så er det da at NB, dette gjelder ikke bare i 50-årene, dette gjelder også nå, i går, i dag, i morgen, med oss.